Velkommen til en ny episode av Joakim. Ja, det er ikke noe navn enda. Men i hvert fall, jeg vet det lenge siden jeg har laget YouTube-video. Jeg vil snakke litt om denne her. Vent litt. Denne er fra andre, eller tredje, første eller andre verdenskrig. Disse her pleide de å bruke i krigen. Det er sånn som... Men disse pleide de å ta i kanonen, og så liksom eksploderte de andres land. Ferdig med det, sånn. Jeg vet denne videoen var kort, men du vet, legg inn en like og abonner, vær så til. For ikke så mange likes eller noen abonnenter. Så hvis noen i verden kan se this video, please subscribe my video and like this. Og abonner og like videoen min, please.